Påsken er et sikkert tegn på at våren er her, og den kommer med masse deilige, friske farger. Nå skal du få noen tips til hvordan du får skikkelig påskestemning i heimen. Her har vi noen helt fantastiske terrakottakroker. Hva er det du har plantet oppi deg? Jeg har plantet forskjellige typer påskestemning, for å si det så. Så her har jeg plantet en korokia. Mange kjenner den planten igjen for at det heter spøkelsetre. Mm. Og den kan du faktisk bruke inne, så vel som ute, for den tåler faktisk ned til 0 grader. Mm. Det andre her, gula, som frisker litt opp i dette her, det er klatrebeinved. Og det er en markdekkende plante som er beregnet for hage, men hvorfor ikke den i krukka? Han gjør jo litt ut av seg den også. Mm, ja, fint med det gula. Da blir det litt påske uten at det er blomst. Ja, sant? For det er ikke så mange som er så glad nødvendig, sier kanskje alt for mye gult til. Så ser primula, veris. Den er veldig god. Den lukter faktisk voldsomt godt. Mm. Den har jeg brukt i bakkant. Prydgress, det er jo voldsomt populært. Mm. Og det er blitt brukt ganske mye de seneste årene i hager. Det er litt av den moderne stilen. Her har jeg brukt terracotta-potter. Litt mye at det er litt min egen smak. Og så er det også veldig i vinden for tiden. Og det kommer nok til å være mye fremover. Det er flotte krukker, solide. Og så gir det jo et voldsomt fint preg på beplantningen der. De gir veldig fin varme også til blomstene. Absolutt. Det setter en helhet på hele plantingen. Jeg kan også anbefale å investere i en god potte. Terracotta eller et annet produkt som er frostsikkert. Enten spar til en flotte, så du har foran inngangsdøret, enn mange så du må skifte ut. Så har du plantet litt her, og dette er ting som kan settes ute. Her er det brukt, dette er sånn, de er faktisk veldig kjekke da, for dette er sånne fjerde grupper. For de som ikke har lyst til å plante selv, så er det sånne skål med perleblomster i midten, som er klar til å plantes ute, enten som du står i skål, eller at du bruker korger som jeg har gjort her, steppet oppi. Her er jo det som vi kan ta med oss inn, for vi vil jo gjerne ha litt påskestemning inne også. Ja. Hva er det en kan velge mellom da? Nå for tiden så er mange litt fokus på allergivennlige blommer, og da er ildtoppen et godt eksempel på det. Og så har vi jo orkideene. De er jo kjempepopulære. Ja, absolutt. Aldri godt av mot det. Så kan du enten bruke sånn som de er her. Tør du, så kan du anbefale å klippe av dem, og bruke dem enten i sånne glassvasesetter her. Ja, for her har du satt sammen en liten bukett, for å kalle det det, som ligger inne i vasen i stedet for å stå opp. Og her, disse synes jeg var kjempefine. De passer litt sånn, hvis du liker den litt rustikk-stilen. Og da får du jo påske med en gang. Hvis du bruker gult og bare mangler noe på bordsettingen, så skal du ikke mer til enn å bare få inn fargen. Ja. Så er det... Må ikke være påskeliljer. Nei. Det må ikke være det. Og her er det også for deg som ikke vil ha gule blomster i det hele tatt, så kan en... Så kan du kjøre på med krukkefargen. Her har vi jo pilea-planter i front, og det er voldsomt lettstelte planter. Krever lite, altså det vanner nesten annet hver veke. Det høres veldig deilig ut. Ja, det kan jeg godt forstå. Du er ikke den første som spør etter det. Lettstelte planter er voldsomt i vinden nå, og det kan være behjelping med å finne til alle som ønsker. Godt å høre at det ikke bare er meg. Nei, det er helt sant.